så bruker du beina på. Da må han. Å, så ekkelt. Har du lyst til å prøve å trave litt her også, eller? Du må ikke. Så klemmer du. Klem ordentlig. Og klem. Bruk hele kroppen din. Klem den fram. Ja, ja. Han er safe barnehest da, tydeligvis. Vi ser om vi får den til å trave her. Fortsett sånn er kjempefint, for da kommer den til å trave snart. Og klem frem da. Med en gang. Klem med beina dine. Han er sliten da. Der ja, bra! Kjempefint! Bra! Der fikk du han til å trave hele veien gjennom gjørma der også. Bra! Så kan du stoppe når du kommer på toppen her. Og stoppe nå. Bra! Sånn! Skal vi si at